er sånn kveldsrutinesak. Ja. Det første jeg gjør da, er at da henter jeg et håndkle. Så går jeg i dusjen. Og så tar jeg med alt jeg trenger til etterpå. Sånn. Og så legger jeg frem alle håndklærne jeg trenger da. Sånn. Så drar jeg opp den. Sånn. Da har jeg gredd håret. Og så gjør fronten. Og nå skal jeg ta q-tips. Og så tar jeg denne sprayen. Og sprayer under det. Denne uken så får du 40% rabatt på alt avisfrautstyr fra Turtle og Appledin i Torshov bilrepresentasjon. Jo, nå er jeg kommet ut av dusjen. Filmen er at da tar jeg en deodorant for at jeg ikke skal begynne å lukte sånn veldig med en gang. Og nei, jeg dusjer ikke hver kveld, men ja. Og så har jeg bestemt ja. Jeg har lyst til å ha litt bølger i morgen, så da har jeg funnet frem ganske mange strikker. Ja, og da er det bra, for det er mange små, så da kan jeg gjøre det. Det bildet der, det tar jeg litt for sånn. Surrer, setter det opp. Tar en klype. Fester det der. Sånn. Og da tar jeg det håret som er igjen. Teller de 3 og begynner å flette. Ja, og det må jeg da gjøre over hele... Eller jeg må ikke, jeg kan egentlig bare gjøre det der jeg har lyst til å ha litt bølger da. Men bølgene kommer absolutt ikke til å være ut hele dagen. Det gjør de ikke. Ja, så bare fletter jeg så langt ned. Langt ned jeg vil ha det. Og da vil jeg flette ganske langt ned. Ja, sånn. Og da fester jeg en tynn strikk. Men det kan ta litt tid. Ja.
Det var da en. Og mange. Sånn. Det ser så dumt ut. Ja. Ja, jeg hadde bare ligget litt innom på iPaden. Før jeg virkelig det er speilet. Nei. Nå spiller jeg ofte Pet Rescue. Eller så er det på YouTube. Eller siste alternativ. I Facebook. Jeg har fått melding. Ja. Det er det jeg pleier å gjøre på kvelden. Før jeg legger meg. Så håper jeg likte videoen. Jeg ser skikkelig rar ut, men det skal sånn det funker. Så snakkes vi. Ha det.